Altså, vi vet jo ikke hva vi skal spille. Hvis jeg føler at det går skikkelig dårlig, da føler jeg at det jeg personlig som har sviktet. Øvelse og øvelse, det har jo vært spilling på en måte. Dette stjernemusikeren Stian Carstensen, som nå skal gjøre noe han aldri har gjort før. Han skal være med på et eksperiment. Oppdrag Jazzlab. Og det her eksperimentet skal foregå, på gamle Ormelett i sommerparadiset Tjøme. Her sitter jazzhistorie i veggene, og en av Norges aller første jazzkonserter ble holdt her på det gamle pensjonatet. Nå for tiden det galleri og konserter, og i varme sommerkvelder fyller publikum både salen og bakgården. Jeg spent på om vi klarer oss å få den gode følelsen, for det ofte det som vanskelig. Akkurat oss fire har aldri spilt i lag som et band før. That certain night, the night we met, there was magic abroad in the air. Virus i noten. Krise. Det jo veldig sånn rett på da, så det klart det jo. Det noe som jeg har tenkt litt på, og så det jo også litt ekstra med at det kamera rundt og det gjør jo situasjonen litt mer sånn spissa. Vi kommer til å finne ut veldig mye av hva som skal skje etter hvert. Vi har ikke akkurat avtalt noen ting. Kan du ta og spille litt på saksofon, så blir jeg veldig glad. Jon, hold veldig til Bianca Delano.